følelse sitter du igjen med nå etter at du har sett denne filmen egentlig? Jeg tror jeg må bare si at jeg er veldig fylt av den. Det er helt fantastisk. Altså på slutten når liksom folk reiste seg, snudde seg mot familien, og du ser liksom statsministeren og klemmer familien. Jeg har aldri sett maken. Det er en utrolig spennende måte de har han har laget filmen på. Han er jo et geni, synes jeg. Det var en sånn eye-opener for en ny verden. Mats måtte inn i en digital verden da, for å få fullt lov til å ja, vise hvem han var da, og bety noe for noen andre. Det er veldig godt og sterkt å se det nå, at det kan nå ut til så mange.